Marit Stykke, gratulerer med æresmedlemskap. Du er jo den første kvinnen i NITO som har fått æresmedlemskap. Ja, tusen takk. Det var stort å bli æresmedlem i NITO, og det var en overraskelse for meg å bli det også nå. Så jeg er både rørt og stolt av å få bli det. Ja, hvordan føles det nå om noen timer skulle viderebringe ansvaret? Det føles faktisk, så føles det litt godt da, fordi jeg har vært leder for NITO og vært president nå i 9 år. Og det tenker jeg, det er mange år, det er nesten et 10 år som bare, hvor jeg bare har jobbet for NITO og på det nivå. Så jeg tenker at nå er det bra at noen andre kan ta over. Jeg har fått oppnådd veldig mange av de målene jeg hadde, og tenker at kanskje det er noen andre som var da bedre i stand til å bringe NITO videre nå. Ja, for i din sittende periode så har jo du ikke bare opprettet NITO-studentene, men du har også fått NITO til over 71 000 medlemmer, og NITO-studentene til å passere 10 000 medlemmer. Hva tenker du om det? Det er bare en ting å si. Det er fantastisk. Altså, NITO-studentene er helt utrolig. Det har vært så morsomt å følge de fra sidelinja. Det er så mange flinke, engasjerte, dyktige studenter. Så jeg synes bare det er en utrolig... NITO-studentene gir en utrolig mulighet for NITO til å nå nye høyder, tenker jeg da. Nå går vi jo en ny periode i møte med en ny president. Hva tenker du om fremtiden til NITO? Jeg tenker at NITO har alle muligheter. Ja. Vi har jo hatt veldig bra medlemsvekst. Vi har fått mange flere yngre medlemmer, i og med at NITO-studentene er den viktigste rekrutteringskilden vår. Og vi har en solid økonomi. Og vi har veldig mange dyktige tillitsvalgte og engasjerte tillitsvalgte. Og vi har bygd opp sekretariatet, vi har gjennomført et generasjonsskifte, og vi har mange dyktige medarbeidere. Så jeg ser egentlig veldig sånn positivt for NITOs muligheter i tida fremover nå. Men Marit, er din tid i NITO over? Nei, den er jo ikke det da. Fordi før jeg ble valgt til president, så hadde jeg rukket å bli ansatt i NITO som rådgiver. Så i alle disse årene så har jeg egentlig hatt permisjon fra min stilling som rådgiver i NITO. Så nå har jeg fått muligheten til å komme tilbake som internasjonal rådgiver. Så etter hvert så blir jeg kollega igjen. Det høres veldig bra ut. Så vi kan se frem til mange år med Marit Stykket i NITO.